Studieteknikk. Tips og triks. Ja, hva studieteknikk? Studieteknikk, det ulike teknikker og arbeidsformer som vi benytter oss av for å få mer effektiv læring. Neste spørsmål jo da, hvorfor skal man ha studieteknikk? Det å optimalisere læring, gjøre mest mulig på kortest mulig tid. Og her vi alle forskjellige, vi har ulike preferanser for hva læringsform som man best utnytter av. Og alle har sine individuelle måter å lære på. Det stor variasjon i de forskjellige teknikkene. Så det lurt å finne en studieteknikk som passer for seg selv. Husk at alle lærerne forskjellige, og det ikke logisk å forvente at alle lærerne skal være akkurat sånn som du liker eller ønsker. Nå skal vi se på studering ved hjelp av bøker. Vi skal snakke litt om det med forelesning, og også det med nettbasert undervisning. Først da med å studere med bøker. Tips nummer 1. Sammendrag. Les kapittelet du skal lære deg. Husk å lese sammendraget. Etter du har lest kapittelet, så leser du sammendraget. Da får du gratis repetisjon. Og det jo sånn at det som står i et sammendrag, det hovedpunktene for kapittelet. Så da stor sannsynlighet det kan dukke opp på en test eller en prøve. Når det gjelder tekniske bøker med masse formler og tabeller, som veldig relevant for oss på ingeniørutdanningen, formlene de kan være listet opp i sammendraget til slutt, men det står gjerne ikke forutsetningene for hvordan de skal brukes. Og enkle formler de gir seg ofte selv hvordan de skal brukes. Men for eksempel Navier-Stokes ligninger har en del forutsetninger som avgjør hvordan du skal bruke dem. Da må du lese det ut av teksten. Og husk å prøve å lage forenklinger selv, hvis du kan. Her ser vi Navier-Stokes ligninger. Det kan være ganske tungt stoff. Spesielt når en ny, masse partiell deriverte, masse greske bokstaver, bokstavlig talt. Men hvis en setter opp formelen sånn, så en kan forklare at det er masse akselerasjon og kraft en kommer frem til ved hjelp av disse variablene, så gjør det livet mye lettere. Tips nummer 2. Lag din egen test. Ta kopi av et sammendrag. Stryk ut noen av ordene som du tror er viktige. Kanskje et helt uttrykk. Husk å gjøre det på kopien, ikke i boken. Når du har lest litt, så prøver du å fylle ut. Fasiten har du jo. Lag alltid mer enn ett eksemplar, så har du når du skal lese til prøve eller til eksamen, så kan du teste deg og se om du klarer å fylle ut. Her er det lurt å la det gå litt tid, sånn at det ikke er kun korttidsminne, men se hvor mye som har lagret seg. Her kan du gi deg selv karakter. La oss si du har 36 muligheter. Du kan få 36 poeng. Så ser du at under halvparten, kanskje 15 poeng, gir en F. 23 poeng, gir en D, og så videre og så videre.
helt til 35 av 36, og så 36 av 36, de vil gi A. Og da kan du sette karakter på hvert kapittel i boken, etter hvert som du har lært det de, og før en prøve, så kan du lese om igjen litt ekstra de som var dårligere enn C, for eksempel. Her ser det hvordan dette kan gjøres. Throughout most the nation's first century, national politics was dominated by... Også et ukjent ord som jeg må fylle ut. Og sånn fortsetter den. Det er også noe som heter å lese lagvis. Det er tips nummer 3. Husk at denne teknikken ikke er en substitutt for å lese hele teksten. Men det fungerer på følgende måte. Les den første setningen i hvert avsnitt. Den gir ofte tema. Resten av avsnittet vil være en dybdeforklaring og detaljer av den første setningen, vanligvis. Les alle setninger som inneholder uthevarskrift. Hvis det er et ord med tjukk, mørk skrift, så er det ofte fordi at det er noe viktig. Hvis det er noen setninger som du blir dratt imot, som du synes virker viktig, les disse setningene også. Tenk over om det er noe du savner, noe du forventer å finne. Dette er genial forberedelse før du leser hele teksten. Da har du en idé om hva det handler om. Du har litt forventninger før du leser. Og når du leser, så er du kanskje litt på vakt. Du leter etter ting du forventer. Du prøver å finne ut hva det betydde da du leste i de første setningene. Og det er flott repetisjon når du har lært deg å lese hele teksten. Når du skal lese til prøve, så kan du lese lagvis. Det tar mye kortere tid, veldig effektivt. Dette med outlining, lage en disposisjon for å angi hovedtrekkene, for meg, jeg bruker det, da lager jeg bullet points. Dette er tungt stoff. Jeg kan jo nevne at det handler om hjernen dette her. Om hvit materie og basalgangliene. Men det er tungt språk, vanskelig å få med seg hva det handler om. Og sånn er det ofte i mange tekniske bøker, enten de omhandler materialer, kjemi, fluiddynamikk, termodynamikk og så videre. Fag som vi har. Da kan en skrive på denne måten her. Samme teksten, ta ut det vesentlige og sette lagvis og lage en outline. Da ser jeg at om den hvite materien, den ligger under hjernebarken, består av aksoner som er dekket av myelin, og aksoner som ikke er dekket av myelin. Og det er tre typer fiber. Jeg ser også at basalgangliene er et samlebegrep for tre store nervekjerner i hjernen, nucleus caudatus, putamen og globus pallidus. De deltar i bevegelsesaktivitet, og det står ikke her, men det er typisk for eksempel skade på basalgangliene når en for eksempel får Parkinson. Så dette gir en mye enklere måte å lese på. Og som du ser, jeg lagde denne på engelsk, så slapp jeg å oversette det i tillegg. Det er masse fagbegrep og sånne ting, og da vil det være i bøkene som det bruker også. Så kanskje behold originalspråket. Tips nummer 5, 2-1-0-metoden. Les et avsnitt ifra overskrift til overskrift, sånn som jeg har vist med den blå pilen her.
Så dekker du over det du har lest med et ark eller med hendene dine. Og så sier du navnet på kapittelet høyt. Og så forklarer du det. Enten til deg selv eller til en klassekammerat. Nett så du holder forelesning. Så kan du gi deg selv poeng fra 0 til 2 for hvert avsnitt. Der 2 er bra, 1 er ok, og 0 er forferdelig. Dette er ikke en måte du studerer når du sitter på bussen eller og venter på flyet. Da kan det være du får litt blikk fra de andre som sitter. Men på et grupperom er det kjempefin måte å jobbe og sammen med andre. Så før prøven så må du forbedre alle som er 0 først. Når du har fått det til, så kan du ta alle som var nummer 1. Og så kan du repetere og lese lagvis, for eksempel, de som var nummer 2. Redusering. Det sier seg egentlig selv, hvis du har et sett med setninger her. Attention is the mechanism that selects some material for further processing and excludes the rest. Står det til venstre. Attention. Keep some materials for further processing. Gets rid of rest. Litt kortere. Og som du ser, noen av setningene her er ganske mye for korte, men en får med seg poenget. Og det kan være veldig, veldig nyttig. I matteboken er det kanskje ikke så mye å ta vekk, men i en bok med mye tekst, så kan det være veldig nyttig, samfunnsfaglige emner. Så da kan du, i stedet for å ha prøve i 50 sider, så kan du ha prøve i 10 sider, hvis du har gjort den jobben. Klart det er litt jobb. Veldig god læring. Tips nummer 7, markering. Veldig vanlig måte når en skal studere tekst. Det er faktisk noen som ikke klarer å lese uten å ha en penn i hånden. Det er mange som gjør det feil, markerer for mye, som på figuren. Sånn, du skal markere for å spare tid, ikke for å gjøre verden mer fargerik, og ikke for å vise hva du har lest, men for å markere det som er viktig. Og min påstand er at hvis du trenger markeringspenn for å lese, så gjør du det feil. Men hvis du gjør det riktig, så er det et veldig godt verktøy. Gode råd. Prøv å lage kjede av ord som lager nye setninger. Aldri marker hele setninger. Legg fra deg markeringspenn mens du leser. Og så går du tilbake et avsnitt eller to og setter markering for å få fram essensen. Og det er vanskelig å få dette her skikkelig til. Her skal vi se. Dette handler om øynene våre. Netthinna. Nå skal vi bare prøve å se det som er uthevet tekst. Her et eksempel på for lite markering. Retina is... Rods, cones, rods, cylindrical, cones, tapered, rods and cones, retina, cones, fovea, rods, 20 degrees away. Ga ikke så veldig mye mening. For mye markering. Retina is a sensitive organ for seeing, deserves closer attention than the other structures of the eye, og så videre og så videre. Her kan jeg nesten la være. Jeg kan like godt lese hele teksten. Passelig mengde, retina, made up of rods and cones, rods are cylindrical, cones tapered. Rods and cones not spread uniformly over entire retina, cones most numerous, region known as fovea, rods occur most frequently about 20 degrees away from fovea.
Så gir litt mer mening, blir nesten nye setninger, kan være en god mengde med markering. Tips nummer 8, det å få et bison-overblikk. B-en, den står for bilde og bildetekst. Se på alle bildene og bildetekstene, skjemaer, diagrammer, tabeller som du finner i teksten, grafer. Dette kan inneholde informasjon som kan være relevant på prøver. Det gir deg også en idé om hva det er teksten du skal lese handler om. Ingress, altså teksten som står som innledning. Les innledningen til teksten. Der skriver de kort hva det kommer til å handle om. Siste avsnitt pleier å være et lite minisammendrag. Sjekk siste avsnitt og les det. Les alle overskriftene. Det gir deg en forventning, en idé om hva som venter deg. Så et langt kapittel er ofte delt opp i mindre deler med deloverskrift. N, den står for nota bene ord, altså ord som skiller seg ut, som markert med uthevet skrift eller kursiv. Og det jo klart at her det forfatteren som har antydet at dette viktig. Hvis du ikke skjønner ordet, spør læreren, sjekk opp på Google eller tilsvarende, så har du et godt utgangspunkt. Og så leser du hele teksten. Tips nummer 9, det å lage notater mens du leser. Ha et ark liggende ved siden av boken når du leser. Skriv opp overskriften eller tema i midten. Og så lager du et tankekart. Skriv opp ord etter hvert som du tror er viktig. Skriv også opp de ordene du ikke forstår. Og så prøver du å forklare enten til deg selv eller til noen andre hva det handler om i etterkant. Å forklare til andre og undervise andre er en veldig god indikator på om du har forstått stoffet ditt. Og når en skal undervise, så må en kanskje forklare samme tingen på flere måter, for å sikre at de andre forstår det. Og det er veldig god læring. Så det denne forelesningssituasjonen. Det kan være ganske hardt. Det kan være tøft å sitte der. En forelesning, det jo en undervisningsform som er helt vanlig ved universitet og høgskole. Studentene sitter i et auditorium og hører på foreleseren, professor eller lektor, som snakker om et faglig tema for ditt studie. Og det vanligvis tavleundervisning eller presentasjoner ved hjelp av PowerPoint. For å få gode notater når du skal gå i forelesning, så skal du før forelesningen begynner forberede deg. Se gjennom notatene fra forrige gang, og ta gjerne bison-overblikk på kapitlet som det handler om denne veken. Det tar deg kanskje 15-20 minutter. Når du i forelesningen, hvis du i tvil om du skal notere, så skal du notere. Skriv heller en ting for mye enn en for lite. Alt som du skriver ned, da kan du repetere før eksamen. Slanking kan du gjøre. Prøv å ikke skrive ned alt. Bruk forkortelser der du kan. Foreleseren fortsetter å snakke, og du må klare å holde tempo, fort å falle bakpå. Alt som du gjør for å korte ned notattiden er bra. Fjern uviktige ord, for eksempel. Det trenger ikke være nydelig, perfekt, korrekt norsk språk i notatboken din. Det er kun du som skal se det, og det viktigste er at du selv
jeg klarer å forstå hva du har notert. Bli kjent med læreren. Alle lærerne er forskjellige. De har sin måte å forelese på. Prøv å bli kjent med stilen til din foreleser. Da blir det mye lettere. Sant? Prøv å se første gangen. Bruker de tavle og mye? Bruker de PowerPoint? Legg de opp til gruppearbeid? Hvordan ser det ut som de ønsker du skal jobbe? Og hvis du er usikker, gå fram i pausen, og så viser du notatboken din til læreren, og så dekker dette her innholdet som vi har snakket om. Er det riktig dette jeg har notert her? Så finnes det ulike notatmetoder, for eksempel Cornell noteringssystem, som du kan bruke. Det er bare å google Cornell systemet, så finner du dette. Og når du kommer hjem, så kan det være lurt å skrive notatene på nytt, på datamaskin for eksempel. Mange av studentene noterer jo direkte på datamaskin. Men hvis du noterer med blyant, så kan du i hvert fall skrive det på nytt på datamaskin. Da får du også en gratis repetisjon. Veldig god læring. Så er dette med lytting. Lytting kan være vanskelig. Det er forskjell på høring og lytting. Når du hører noe, så er du passiv. Når du lytter, så er du aktiv. Der er noen utfordringer her. Det som kalles pseudolytting, falsk lytting. En tror en hører etter, men en føler egentlig ikke helt med. Som lærer så kan en se at en får øyekontakt. Folk nikker når du møter blikket, men du ser at de følger ikke med. Noen de ser seg forvirret rundt og reklamerer for de ikke hører etter. Det er ganske underholdende faktisk. Noen er på mental ferie. Det ser ut som du følger med, men tenker på helt andre ting. Det husker jeg tidligere. Jeg var på en jobb og hadde jobbet over tid. Hadde jobbet hele natten, og så skulle sjefen fortelle om noe viktig som bedriften skulle gjøre. Og det eneste jeg tenkte på var å komme meg hjem i seng. Da hørte jeg ikke godt dette, da var jeg på en mental ferie. Og alle gjør det, av og til. Selektiv lytting. De sier da at en hører det en vil høre. Og det kan være veldig lett å bli distrahert. En lyd utenfor klasserommet, medelever som prater, en lyd eller et lys i en datamaskin eller en mobiltelefon som gjør at fokuset ditt forsvinner. Det kan også være ting som plager deg med personen som snakker. Dialekter. Du skjønner ikke dialekten. De plystrer på s-en. Sier ok i hver setning. Ok. Og da kan du henge deg opp i detaljer som tar konsentrasjonen vekk og fokuset vekk. Løsninger på dette, det er å være oppmerksom. Være til stede. Vær oppmerksom på om du selv følger med. Ta deg selv på fersk gjerning. Vær fysisk og mentalt forberedt på å gå i forelesning og lytte. Altså sov nok, spis frokost, og så videre. Prøv om du kan legge vekk utfordringer fra hverdagen, bekymringer du har. Nå har du 2 timer forelesning. Bruk deg til å tenke på det tema du skal lære deg, og så kan du heller tenke på utfordringene og personlige problem kanskje etterpå, hvis du klarer. Sett deg et mål. Hvor mye skal en egentlig lytte? Prøv å nå 100%. Det er ikke lett. Vi er vant til å bli underholdt. Vi sitter og ser på TV for eksempel. Så kan vi bare slå av hvis det blir kjedelig. Men det er ikke så lett på forelesning. Kan ikke bare slå av læreren.
og stoffet de går gjennom, da må du jo kunne før eksamen. Så jeg kan ikke bare slå av. Sett deg fremme. Det er veldig mange som sitter helt bak. Sett deg fremme. Du ser bedre, du hører bedre. Og en annen fordel, det er ingen som snur seg og ser på deg når du skal svare. Det er mange som synes det er ekkelt å si noe i timen. Kanskje nettopp fordi at andre snur seg for å se hvem det er. Og det er ikke for å gjøre narr av deg, men fordi jeg er nysgjerrig. Så sett deg fremme i midten, hvis det er plass. Tren på lytting. Alt blir bedre hvis du øver på det. Når jeg gikk på skolen, så lagde vi diktat, eller læreren hadde diktat, leste opp noe, og vi skulle notere det ned etter hvert. En les, de andre lytter. Ingen skriver mens de blir lest. En gang lesingen er ferdig, så skal du skrive ned de setningene som har blitt lest. Og da skal alt skal være ordrett korrekt. Da har du fått god lytting. Og dette kan jo være en god ting å øve på grupperommet. Eller på forspillet. Lat som om du er fascinert, om du må. Lur deg selv. Sitter du som en slags slask og blir oppmerksom på det, gjør noe med det. If you can't make it, fake it. Det hjelper både deg som student, og det hjelper læreren. Dette med å studere nettbasert, det er delt i synkron og asynkron. Det er synkron, det er live. Det er for eksempel en forelesning på Zoom. Gjør akkurat det samme her, som på en vanlig forelesning. Gå gjennom stoffet på forhånd, bruk kanskje et bisonoverblikk, skriv deg ned noen stikkord med ord du ikke forstår, ting du kan spørre læreren om, ting du kanskje får svar på, uten å spørre om i timen. Ta gode notater, skriv deg inn på dataen etterpå, hvis du bruker blyant. Asynkron, video, sånn som nå. Her er det veldig fort å bli lurt. Ikke utsett å se alle videoene. Det er veldig fort å tenke at ja, men vi har jo alt, vi kan se det hvor tid vi vil. Følg kurset etter hvert. Så nytt innhold kommer ut. Gjør oppgavene som følger med. Gå på øvingstimer. Gå på lab. Så går det deg godt. Ta også notater mens du ser video. Du kan sette på pause hvis noe går for fort og se om igjen. Bruk ressursen. Så var det litt om karaktersystemet. Vi har karakterer fra A til F. F, det er ikke bestått. Da klarer du ikke minimumskrav. Du mangler vurderingsevne og selvstendighet. Mens for eksempel C, en god, jevnt god prestasjon, tilfredsstillende på de fleste måter, god vurderingsevne, selvstendighet på viktigste området. B, meget god prestasjon. Og A, en fremragende prestasjon som klart utmerker seg. Kandidaten viser svært god vurderingsevne og stor grad av selvstendighet. Og sånn kan jeg lese de andre også. Det finnes mange metoder jeg ikke har gått gjennom. Flashcards, REAP, PQRST, flowcharts, spiderdiagram, mindmaps, bullet points, mnemonics. Det er ganske kjent egentlig. Vi har lært oss rugbiff og fargene i regnbogen. Det finnes masse sånne der første bokstaven i hver. Lager enten et ord eller sånn som her, et nesten ord. Lykke til med studiene.